For en finale, for en avslutning, Espen Smørholm Sandvik. Det ble jo rett og slett en maktdemonstrasjon den siste halvtimen, tre kvarterene der. Han bare feide all motstand til side. For en mann. Og du hørte det her på våre sendinger på direktesport.no først. Espen har blitt til bløffe Espen. Og nå har vi en... Jeg må nesten lov til å si gratulerer, Espen. Ja, tusen takk. Det sånn at også Smørholm blir til smørbli? Nei, smørblom. Smørblom blir til smørbli? Smørblom og smørbli. Smørbli. Det er jo Elisabeth, så kan han fotografen kalle det smørblom. Så den vil jeg ha. Den vil du ha. Første live Norgesmester-titel. Ja. Det litt deilig å kjenne på det. Du Norgesmester I poker. Ja. Nå det ikke bare franske stjerner på den trøya. Nå det faktisk en norsk stjerne på midten der også. Ja, nei, jeg får den, ja. Det altså... Du startet jo når du kom på finalebordet. Vi må gå litt tilbake. Dere var jo 7 stykker fra start, og så offisielle finalebordet med 6. Ja. Du lå sånn midt på. Nok av sjetonger til å ikke måtte stresse så veldig mye, men du hadde en person I setter 7 der som hadde ganske mye mer. Da tenker jeg på Tobias. Ja. Men du var med fra start. Ta oss litt igjennom finalebordet. Nej, planen var bare å spille bra, men det jo, du må jo ta hensyn til... Det en veldig god plan. Spill bra. Spill bra, ja. Prøv å være så rolig som mulig. Ja. Så må du ta hensyn til pagejumps og sånt på finalbord. Ja. Så hvor løs, hvor... Prøv å se litt etter live-telt, men ikke for mye sånne ting. Jeg fokus på å spille bra, rett og slett. Spille sånn som har forberedt meg på å spille. Ja. Ja. Når du stod opp I dag, tenkte du at dette her min dag? Jeg hadde en god følelse, ja. Du hadde en god følelse? Jeg hadde lite chips, men jeg hadde en god følelse. Ja, for det, når du var to bord, da var du ikke så sterk. Altså I antall sjetonger, da måtte du ut og jobbe fra start. Fra start så hadde jeg 250 000 chips, og det var 500 000 average. Ja. Så... Tollefsen satt her tidligere I dag og klaget over at han... Eller, han øyet seg over at han hadde sendt mye sjetonger din vei I starten I dag. Han gjorde det, ja. Men det var jo... Henrik jo en topp spiller selv, så... Mye av den situasjonen, sånn som mot han, det spilles selv, da, ofte. Ja. Så begge spiller bra. Begge gjør rett, og så det kortene som avgjør til slutt, ja, liksom, på en måte. Ja, litt sånn. Ja. Men så, på slutten her, så var det en ganske sentral hånd mot Tobias Leknes. Hvor det virkelig var et skred av sjetonger som gikk din vei. Jeg tenker på den der 4 like. Ja. Den var fin, da. Tobias hadde et S-par, og du hadde et 5-par. Det var jeg veldig heldig. Den litt samme spilte seg selv, men vi følte vi spilte den lurt, da. Med å få inn, prøve å få maksa inn chips. Ja. Men han hadde jo en veldig, veldig god hånd, som, som han også har lyst til å få en chips med. Så da ble det litt, da. Så det bare en setup, men jeg veldig fornøyd med spillet og alt sånt, altså. Men hva... For det ikke første gang du spiller fixlimit. Du en erfaren fixlimit-spiller, Espen. Jeg har holdt på med mixgame en 5-6 år, og vi en gjeng på 3-4 stykk. Blant annet Tobias, som legger ned en del innsats da, på å bli bedre. Ja. Hva det som gjør at det fixlimit og de forskjellige mixgamesene, hva det som tiltaler deg spesielt med det, fremfor det som har blitt mainstream, no limit hold'em og tennisere av PLO. Det jo bare at de liker å spille alt mulig poker. Og så det jo enda med event. Det VQ-event. Det verdensmesterskap, sånne ting. Så det gøy å ha mulighet til å spille. Og så liker jeg å prøve nye ting. Brettspill, whatever. Og da jeg sånn type som mer irritert, eller det gjør mer vondt å spille dårlig. Å tape, enn det gjør godt å vinne på en måte. Så jeg blir sånn veldig irritert på meg selv hvis jeg har spilt dårlig. Og så får du lyst til å forbedre det. Så det blir drivkraften da. Og så mixgen som først begynte med, så begynte å lese seg opp. Og så det som litt gøy med mix da, det jo at det jo en litt mer avslappet stemning og sånn. Det ja, jeg tror på den kommer til å vokse. For det må jeg si at I løpet av hegget, jeg har jo gått rundt og følt spesielt mixgamen, var jeg mye rundt, og det en egen stemning på
de bordene under de turneringene, faktisk? Ja, det sånn, i en nordlig metalldem, så har du mer press når du sitter ved bordet, for du kan ryke når som helst. Det mer bløffing, det store potta. Du trenger mer guts, mens på fikselimit så det litt mer... Du føler du kan ha litt mer kontroll, da. Så mer folk kanskje slapper litt mer av. Ja, rett og slett mye av det grunnen, da. Og så det jo et ikke så stort miljø. Det jo veldig mange av de samme som spiller. Så vi blir jo venner og sånn med deg. Du kjenner veldig ofte deg du spiller mot. Fortell litt om det miljøet, Espen. For det en sammensveis av gjeng som litt på lag og hjelper hverandre litt til å utvikle seg både som spillere, men da blir det en del vennskap også utenfor pokerbordet. Ja, det blir det når det litt samme interesser og mindre gruppe. Og så må jeg jo skryte veldig av Tobias Leknes, som den som har vært den store primusmotoren bak hele opplegget. Han jo deler tips. Han deler tips. Tålmodig fyr. Han likte alle. Så han helt topp. Har ikke vært for han, så har vi ikke vært nærhet nå der. Han helt enestående. Ja, men vi kan vel ikke egentlig få sagt det ofte nok. Det mange som sier det, men det en sannhet at Tobias Leknes en utrolig raus pokerspiller. Ja, uten tvil. Han deler på kunnskap og deler med alle, og ønsker egentlig bare å få enda flere folk til å dele den lidenskapen du har. Så vil jeg fortelle en ting til. Det en som sitter hjemme, som heter Alan Wilson. Aha. Som vil hilse til. Han hjelper Tobias veldig mye. Også. Hadde ikke vært for han, så hadde ikke Tobias vært så god heller. Han en superhjerne. Så vil takke han for... han har vært min mentor litt, da. Mental game. Veldig... En gang til kom rett inn i linsa der, sånn. Ja, takk til Alan Wilson. Kilolini. Han en veldig... Han ikke her, på grunn av... ja, han kunne ikke være her, men han en veldig viktig mann bak både Tobias' resultat og mine resultat. Og mange kjenner til han, og han en topp 4. Men Espen, jeg må jo nesten spørre, hvem du, og hvor kommer du fra opprinnelig? Hvor jeg kommer fra? Ja. Jeg kommer fra Elleshågen, med Romsdøl. Ja. Det jo en del av... Romsdøl eller Møring? Ja, det Romsdøl. Det ikke så langt ifra... Det midt imellom, på en måte. Ja. Så det et stykke fra Møre Romsdal, ja, Nordmøre Romsdal. Hvordan pokermiljøet der? Pokermiljøet der? Ja, det jo en del interesse. Ja, det en del som spiller, men det gått litt nedover da, med antall spillere. Du bor fortsatt der? Nei, bor i Oslo. Bor i Oslo, ja. Og møtte jeg flere ganger. Det de hjemme, vet du ikke det? Jo. og du da en del av det miljøet rundt i Oslo som møtes og spiller poker i veldig lag og utvikler mixgame og da spesielt. Ja, jeg veldig glad i pokermiljøet og mye, så jeg har vært en del av det en ganske god stund da. Og, ja. Men nå ikke det mer fixed limit eller mixgame i særlig grad igjen av NM-uka? Det main event. Skal vi ut dit eller? Ja, nå ble jeg rett inn i main event. Du venter ikke til i morgen. Du skal ikke feste og feire NM-titteren i dag, og så komme inn på main event i morgen. Det to levels i morgen du kan, fra start du kan letrygge på. Hvis du gir en børs fra 1 til 12 ja. På hvor god jeg er til å feste, så blir det en god... 13? Nei, det en klink igjen. Det klink igjen? Og det jeg fornøyd med. Det jeg fornøyd med. Jeg dårlig på å feste også. Men Espen, du skal få lov til... Men det blir kake, det veldig glad i kake. Søtsaker og sånt. Hvis det noen som har en NM-kake liggende på lur nede i Bratislava, så må vi skaffe det. Og marsipankake eller jordbærkake eller noe sånt, det er veldig marsipan og jordbær. Soggy cakes, det bra. Bløtkake på godt norsk. Ja, det bedre. Da blir Espen veldig glad, og da kan du kanskje klare å vippe Norgesmesteren av pinnen. Så hvis du serverer masse kake ved bordet, så kan man kanskje få litt flytsone mot deg. Ja, men jeg gleder meg til main event, da. Det jo en veldig gøy øvelse å få mye chips i. Du kjenner jo adrenalinet, og du kjenner... Da skal ikke jeg holde deg for mye tilbake, Espen. Du skal få lov til å løpe ned og kjøre main event. Jeg må bare si gratulerer med strålende innsats i Fixed Limit. Gratulerer med Norgesmestertittelen. Og så kan det jo da godt tenkes at vi ser Espen igjen i main event i løpet av de neste dagene. Vi skal også ta en prat med Marius, som
og finne ut av hvor fornøyd han er med sin andre plass. Vi snakker snart.